kan jo bare følge med, du. Så skal jeg sende den her. Nå tror jeg den kommer. Her, ta lyset, så ser du. Pilgrims MC da, det var i utgangspunktet i en klubb som ble delt opp i flere chapter etter hvert som vi vokste. Så jeg har jo vært med i det originale chapteret. Da begynte vi, og så ble jeg med, og så bygde jeg opp Trondheim. Sammen med guttene der. Ja, det er klart. Og så var vi tre eller fire, hvis ikke jeg husker feil, da, som gikk ut fra Trondheims chapteret og startet opp i Kaksås her. Brorskapet er jo det, er det som holder klubben sammen, da. Det er brorskapet. Men for å ha et godt brorskap, så må du bygge brorskap. Brorskap er ikke noe som kommer av seg selv. Men ikke alle er like fornøyd med Pilgrims som klubb. I et møte bestemte nemlig Oslo-chapter seg for å gå ut av klubben. Vi passet ikke inn i Pilgrims. Og noen av medlemmene dro til Danmark for å forsøke å bli en del av den danske klubben Ironhead. Og når vi forlot dem sist, var de på vei inn i et viktig møte. Det er lov, Glenn. Kan ikke du komme ned med litt kaffe og gjøre litt dyrt? Ja, gikk du det, eller? Nei, jeg spurte deg. I Oslo-chapteret er det god stemning. De har fått ja fra Ironhead om å bli et prøve-chapter, og er klare til å forlate Pilgrims. I og med at Oslo legger mye vekt på motorsykkelkjøring og er på veien, så har vi følt at vi vil noe mer. Det er også, vi er ikke på det samme åndelige stedet som alle de andre. Det har jo vært en liten periode hvor det var kanskje noen som slo oss litt i huet med bibelen, mens vi prøvde å fortelle dem at de fikk vise oss vognkortet på sykkelen sin før de dro fram den andre boka. Etter at de fikk ja fra Danmark, har prosessen med å bli godkjent gått videre i Norge. Nå har vi jo endelig fått godkjenning etter det har vært litt kommunikasjon med rådet i Norge, og også har jo også rådet i Danmark pratet sammen, Barkerunionen der. I og med at det er en utenlandsklubb som skal inn og eventuelt etablere seg i Norge, så fikk vi endelig klarsignal at det var tommel opp og at vi ønsket oss velkommen. Så da, derfor så drar vi til Danmark og kommer tilbake med en ny vest. Det er bare ett problem. De har holdt alt hemmelig for de andre avdelingene i Pilgrims, og nå er hemmeligheten sluppet. Det er morgen i Askim, og Birdy er for en gang skyld tidlig oppe. Ja, i dag så skal vi kjøre litt motorsykkel da, borte på, hvis det møtes bort på Oslo. Vest. The color. Birdy har fått den tunge meldingen om klubbbytte, og nå skal han til Oslo for å snakke med chapteren. Vesten må nå. Dette er veldig nytt for meg. Det kom veldig brått på. Dette er noe jeg har selvfølgelig holdt hemmelig. Hei på deg, broder! Lige måte. Kan hende vi må det. Du kødder ikke med familien til gutta i Pilgrims? Nei, det gjør vi ikke. Jeg hørte at Oslo-chapteret har gått bakryggen til hele klubben og planlagt dette over lengre tid, og gå ut av klubben og bli en annen klubb, så fikk jeg skikkelig sjokk. Det hadde vært mye bra når han hadde kommet og pratet med oss først. Stig Morten har jo kommet ut av Askim for å være med meg på det lille møtet her. Så nå stikker vi, jeg og Stig Morten, ut til Oslo-chapteret på Sigurd. I Oslo har det samlet seg medlemmer fra flere av chapterne. Tror du ikke det at jeg skulle være kommet i dag, da? Altså, jeg hadde min tanke. Det er jo mange som hadde det, gitt. Ja. Så det er jo selvfølgelig trist, da. Det er jo gutter du er glad i. Jeg kommer alltid til å være glad i gutta der. Selv om det er en annen patch. Jeg går opp selv. Nei, jeg skal bare ha tak i Per-Erik. Nei, der er han! Per-Erik! Birdy ønsker å snakke med presidenten for Oslo-chapteret for å finne ut hva som har skjedd. Vi må ha en liten greie. Ja.
For den skal bli riktig, så må vi ha litt om dette her. Ja, men det blir deg og meg. Du trenger ikke å dra med hele røkla på det. Nei. Så hvor skal vi gå den? Vi kan ta det oppe, vi kan ta det hvor som helst. Hvem er rommet? Ja, vi kan. Ja, vi tør oss. Nei, vi får ikke noe med rommet. Vi kan ta sofaen. Ja, men vi kan ha masse folk rundt. Nei, men de andre er jo ute da. Ja, ok. Ja, led vei. Lead the way. Jeg synes det trist at de går ut, men samtidig så synes jeg det bra. For hvis de ikke kan dele vår visjon, så har de ikke noe i Pilgrims å gjøre. Da kan de være en annen klubb. Det er et kristent brorskap uansett, og det kan man ikke fornekte. Så hvis man ikke kan stå for det, så får man heller finne på noe annet. Og det er helt riktig. Det er riktig gjort av dem å finne på noe annet. Men det er måten det er gjort på som jeg ikke er veldig fornøyd med. Grunnen til oss og det som egentlig var veldig greia fra vår del, det er jo det at vi la forslag dette med råd, og det ene veien vi så fra så lyst til å gå. Og vi tok det opp på det møtet vi hadde, og så ble det stemt ned. Og så tenkte vi, ja, men det likevel så er det veien vi har lyst til å gå, men vi har ikke lyst til å lage noe sur for Pilgrims en del sånn sett, og det... Da er det vel lettere for dere å drive sånn som dere vil nå også, i stedet for at vi kan ha innsigelse på det. Også. Jeg håper at den har forståelse for det, i og med at vi er den avdelingen som har skilt oss litt ut fra alle andre også. Så, men klart, det er jo... Vi vil jo fortsatt være venner, men klart, det er jo... Det blir jo litt rart på en måte likevel, for begge parter, men... Vi kommer ikke å være gode venner alle sammen her likevel. Ja, ja. Ja. Det kommer til å være veldig tette klubber sånn sett her likevel. Jeg har vært i klubb sammen veldig mange år. Og... Bernie er fortsatt en person som jeg har veldig stor respekt til. Det er han som har lært meg opp. Lært meg å gå med alle de tingene innad i miljøet. Og han har jo en veldig... Jeg kaller det bikersjel. Han er jo biker inntil margen. Så det gjenspeiler jo... Jeg tror at det gjenspeiler også mye av avdelingen her i Oslo. For alle vi var jo i Askim før. Du som har lært oss opp. Det er det. Det er helt riktig. Og nå kan dere plutselig bedre enn meg. Ja, nå er dere bedre plutselig. Ja. Faen, jeg har lært det fra null. Ja. Jeg har jo flasket opp fem av de gutta der i hvert fall, fra hangaround til member til officer. Så... Ja, det er trist å miste gode gutter. Men jeg vil at dere skal ta merkene pent av, ikke bare røst og rive av. Nei, vi har for nye vester, så vi bruker ikke de vestene her etterpå. Å nei, så dere bare... Vi har spart merker og alt sammen, og da tar vi ikke av. Som grunnlegger av klubben, samme Geir, så føler jeg at det er litt illoyal selvfølgelig, men det er jo mine menneskelige følelser oppi dette her, da. Men sånn, nå er det noe sånn, så nå er det ingenting vi får gjort noe med det. Nå får de sju dra videre. Men selvfølgelig har jeg investert masse tid i disse gutta her. Fra det vi tok dem inn, og de begynte som hangar, og så gikk vi litt til prospektor av mennesker til slutt. Men det er vel en ny tid, da. Nå drar jo Oslo og Chapter til Danmark. Og vi, resten av gutta, vi får drive Pilgrims noe som vi har lyst til å drive Pilgrims da, hvor det er lav terskel og høyt under døra, og de fleste kan få lov å prøve seg å være med på dette her. Jeg har en ting å si. Stand for something or die for nothing. Nå reiser medlemmene av Oslo-chapteret til Danmark for å bytte vester, og dermed markere inngangen i den nye klubben. Jeg var veldig skeptisk til å gå inn i klubber og bli med når jeg startet for 6 år siden. Det var liksom første klubben hvor jeg følte at her føler jeg meg virkelig hjemme. Så det er litt vemodig på den måten. Da, skal vi klare det? Thank you.
På ski er Birdy i full gang med jobben. Etter at Oslo-chapteret bestemte seg for å gå ut av klubben, har han fått mye å tenke på. Det har skjedd veldig mye med MC-klubben vår, og så lenge det mennesker involvert, så kan det bli drama. En egentlig grunn til at Oslo-chapteret slutter er jo på grunn av at vi er en kristen klubb med en visjon som ligger helt i bånd her, helt fra 98, om at vi er kristne brødre, og at Jesus døde for oss, for våre synder. Det er jo liksom basic å tro på. Tror du ikke på det, så kan du egentlig finne en annen klubb i bunn og grunn. Og det er jo ærlig gjort at de gjør det. Bytteklubb, for at de ikke har troa. Men ikke skyld på noen andre ting. Ikke skyld på hvordan vi driver klubb, for det er ikke det det går på. I tillegg til sykkel og tatovering er Birdy glad i musikk. Han spiller i et lokalt kjelleband, og i kveld skal han holde konsert på et litt spesielt sted. Etterpå i dag så skal jeg synge Morten og bandet på fengselsbesøk. Det er jo ålreit, da synes jeg vi gjør liksom litt en greie som Pilgrims godt kan gjøre mer av. Det er med Marita Stiftelsen som er ute og besøker, og så spiller vi litt, og så prater de. Og så kanskje Morten fikser litt mat, eller Stig Morten. Han prater som regel, da. Jeg skal bare vaske. Da skrev jeg Liverpool. Det var det du sa du skulle ha. Jeg vet ikke hva jeg Så, kos deg. Lige måte. Ha det. Gutta i Oslo-chapteret har ankommet Danmark for å bli en del av den danske klubben Ironhead. Og nå nærmer det seg den formelle avslutningen av Pilgrims-epoken. Du lover jo en del ting, ikke sant? Når du går inn i en klubb, da. Sverger til en del ting og sånn, og så går inn i en annen klubb, da. Det er ikke lett. Det er sånn, tar ikke det så lett. Det har gått inn på meg. Jeg har jo tatt et valg der, så det føles veldig riktig. Det gjør det. Ikke helt smertefritt, da, men det er jo lite som er det i livet, for å si det sånn. Jeg tenker jo selvfølgelig på gutta i Resurrection også, så resten av gutta i Pilgrims. Da, jeg har ikke den kristne klubben på en måte, det stempelet der da. Det er bare motorsykkel for alle penger liksom. Det synes jeg er ålreit. Så folk møter meg på det liksom. Ikke noe annet. Det er meg og motorsykkelen. At vi nå endelig har funnet noe som vi synes er kjempeålreit, og som vi vil fortsette med, og som blir. Og nå får vi hver sjanse å være med oss og bygge opp et chapter her i Norge, for en internasjonal klubb, og det er også litt gøy. Med alle de utfordringer det er, og sånne ting. I dag så blir det fest. Alt er i boks nå, alt er klart. Og så blir det patchover-seremoni. Tar av de gamle vestene, og tar på de nye. Så jeg vet ikke hva jeg har i vente, egentlig. Det kan være helt bare ta seg vest og på med ny. Det kan være at vi skal ha noe gøy med oss. For tiden vise. Så vi får bare stå i det til det er gjennomført. Bare matpusten igjen. I Gjøvik fengsel er Birdy, Stig Morten og bandet i full gang med å rigge til konsert. Ja, nå skal jeg på fengselsbesøk, hvor jeg har med bandet mitt som skal spille. Kjøre en litt sånn Johnny Cash-greie. Det er jo ålreit, da, synes jeg. Vi gjør liksom litt en greie som Pilgrims godt kan gjøre mer av. Monitoring. Ja, ungdommen, skal jeg ta Samra opp så høyt, eller? Trenger du hjelp opp til deg? Ta den alene, du. Det er sønnen sin, altså. Det er sønnen min. Du er sterk, da. Ja. Hei! Det blir bra. Ja, vi håper vi kommer ut nå, da. Ja, vi slipper ut igjen. Ut, nei? Ja, vi slipper ut igjen. Har du først kommet her, så blir vi. Særlig. Stig Morten er veldig godt kjent i det fengselet. Han har jo sittet der mye her, 6,5 år. Og han har hatt alt fra cella i bånd til cella, som han kaller toppsuiten. Han er godt kjent med det stedet.
Thank you for coming. And you had probably no choice. Good to see you. This prison has been and is my church. This is where I'm home. This is where I like to be. It's not Philadelphia or this type of church. This is my church, together with you boys. So when we're sitting and talking on the rooms here before we go in, or we are here, I feel home. Because I have a good message to you too. And it's the same as I have tattooed on my neck, because I need to remember it. So every time I look in the mirror, it's like, oh yeah, that's true. Is Dan here? That he didn't come to judge the world, but he came to save the world. Og etter en liten andakt det klart for Birdy og bandet hans med en skikkelig klassiker. Dette bandet her har eksistert siden 1991 og har aldri hatt noe suksess. Så men vi har liksom, jeg og vaskebrett fetteren min, Tore Tiger, vi har liksom aldri gitt opp da. Men vi må jo spille Johnny Cash i fengsel. For det slår jo så innmari godt an. Det jo, det synes jeg jo er nesten sånn at man forventer og at man gjør det da når man tar fengselsgig. Vi synes det er hardt å spille i fengsel for at for gitt noe til noen andre da, som ikke, som egentlig bare sitter bare der og har det kanskje ikke så fett. Hørte en bra tekst eller om jeg likte en melodi eller hva det er for noe, så er det i hvert fall noe positivt for dem da, i livet deres. Da. Det er, de treffer akkurat, og alle kan føle seg bekvemme, slappe av, senke skuldrene, og samtidig så er det masse håp, og så er det liv, og så er det liksom ikke så selvhøytidelig, og så... Så det er litt sånn garasje-country-rock, egentlig. Det er litt rølpete, men litt stille, ja. Jo, dette har vært en litt sånn kjip dag når Torslo blir borte, men kan de ikke stå for det, så står de ikke for det. Og dagen avsluttet veldig fint med fengselsbesøket, og vi ble skikkelig oppløftet av det. Og det har vi lyst til å drive mer av. Vi har lyst til å drive og gjøre litt andre ting. Det er ikke bare sykkelkjøring, det er litt mer som skal skje i den klubben her. Gjøre litt for andre også. De er klart for patchover i Danmark, der Oslo-chapteret til Pilgrims nå skal bli en del av den danske klubben Ironhead. Og gutta fra Norge er spent på det som skal skje. Det er en stor ting for ærende i dag, synes jeg. Vi har noen norske venner, som gerne vil deltage i vores store familie i Ironhead. Så i dag vil vi skulle gerne kalde dem herop. Det er litt uvant å stå foran så mange, men jeg gleder meg. Jeg gleder meg til å se hva det her blir til når vi nå patcher over. Nei, når jeg ser hvor mange mennesker som er her nede, så blir det jo... Det er litt sånn kiling i magen. Jeg gleder meg veldig. Men det er jo en ting jeg ikke har vært med på før, så det blir litt ekstra spennende også. Så vil vi gerne ha i alle sammen smider den vest, de er på. Da vi fikk beskjed om å snu oss og ta de gamle vestene, da kjente vi litt på hele situasjonen. Det var veldig spennende. Presidenten fra våre norske brødre herop. Hva skal du, min venn? Det var veldig, veldig, veldig gøy. Fikk jo stor applaus, og det var masse fine hilsener. Det var uvant. Det var også samtidig ålreit. Det har vært en stor del av mitt liv de siste årene. Det har skjedd mye, både på godt og vondt. Jeg håper at vi får litt ro nå, og får sjanse til å bygge noe som vi virkelig brenner for. Så vil jeg byde alle sammen velkommen i Ironhead-familien. Og fuck, hvor er det fedt, man. Nu er vi en international klub.
Velkommen, sier jeg. Ja, specielt. Ja, det føles bra. Det skulle egentlig ikke betyde så meget, jeg synes, et stykke tøj der, men det gør faktisk det. Uanset hvad. I neste episode av Pilgrims. Så det er jo forferdelig det som har skjedd. Så at jeg ikke får komme i begravelse, det setter jeg ikke pris på helt tatt. Det er en kamerat av meg, mange år, 30 år. Så det synes jeg ikke noe om.